Nå skal vi finne det hele tallet hvis vi vet prosent og prosentdel. 150 er 25% av hvilket tall? Vi kan si 25% gange et eller annet tall. 25% gange dette tallet er lik 150. Prosenten ser vi her. Vi har 25%. Og vi multipliserer prosenten med en hel verdi. Et eller annet tall. Og dette skal bli 150, altså en prosentdel. 25% gange et tall er lik 150. Vi kan godt skrive 0,25, som er det samme som 25%. Og 0,25 gange et tall skal bli 150. Skal da dette tallet være større eller mindre enn 150? Når vi tar 25% av et tall, så tar vi jo en firedel av tallet. Og det er 150. Da må jo tallet være større enn 150. For å finne dette tallet, så kan vi gange med samme tall på begge sider. Og nå kan vi jo gange med 4, fordi at 0,25 er en firedel. Da må vi gange med 4 på høyre side òg. 4 ganger 0,25 er lik 1. Der ser vi at tallet er lik 150 ganger 4, som er likt 600. 25% av 600 er 150.